Velkommen til forbønnstimen ifra Evangeliesenteret. Vi er til stede for deg som har sendt inn ditt bønnebegjær. Og vi er veldig glad for alle de som rundt om i sine hjem står med når vi sender ut program ifra Evangeliesenteret med forbønn. Vi tror at når vi ber, så får vi. Vi tror at når vi banker på, så skal det lukkes opp for oss. Og så tror vi også at den som leter, han skal finne. Og årsaken til det er jo at vi har en bønnhørende Gud, en levende Gud, en Gud som er virksom på vår jord i dag, en Gud som ikke bare er i himmelen, men som også er på jorden. Og derfor så går vi til han når vi søker hjelp. I dag så har vi fått stor besøk. Velkommen, Annelise Gulbrandsen. Takk skal du ha. Ja, du er jo Evangeliesenterets evangelist, og du fyller jo egentlig mange roller. Ja, det blir litt, ikke bare på prekestolen, men det blir litt på gata også. Ja, veldig bra å ha deg her. Takk skal du ha. Annelise er jo som sagt en brennende ildfakkel, en evangelist, en forkynner. Hun forkynner ikke bare i møter, men hun forkynner ute på gata. Og vi er veldig glad for å ha Annelise med på forbønnsprogrammet, for hun har kontakt med himmelen, det har vi merket. Og hun har også opplevd Guds inngrep i sitt eget liv. Og hun har også gjennom sin tjeneste sett at Gud gjør under i dag. I dag er det jo da meg, og mitt navn er Yngve Sur, som er programleder. Så hjertelig velkommen til å være med på et nytt bønneprogram. Vi har jo fått inn mange bønnebegjær, og vi ser jo at det er stor nød, det er mange behov rundt omkring. Og i løpet av programmet her så skal vi jo be for de. Ja. Men jeg tenker på, før vi begynner å be her, har du noe du vil si til dem som ser på TV? Ja, jeg må jo si det at jeg opplever stadig vekk å bli helbredet. Amen. Så jeg har egentlig et takkemne, for jeg har just vært på Beitestølen med Evangeliesenteret. Og da opplevde jeg å være frem til forbønn etter et møte som Trond Eriksen hadde, kveldsmøte der. Og da talte han om helbredelse. Jeg opplever det at egentlig så blir alltid helbredet, altså. Amen. Så denne gangen ble jeg også, jeg hadde veldig smerter i det ene beinet, og det kom av at jeg har en stang som ble lagt inn etter en bilulykke, og jeg verket altså så, og den skulle jeg ha tatt ut for lenge siden jeg ikke ønsket det da, men så sa jeg til Gud, nå må du bare gripe inn, du ser at jeg orker ikke noen operasjoner. Og han grep inn etter en gang, så jeg opplever at du som lytter til og har bønnen i ditt hjerte, be, så skal du få, altså. Så les, skal du finne. Så ja. Jeg har tro på det at mennesker i dag, som har sendt inn bønneemner, de skal oppleve under i sin liv. Amen. Ja, det er veldig godt å høre at Jesus lever. Han er oppstanden fra de døde. Han har brutt dødens makt. Han har sonet all vår synd. Han har gjort det sånn at vi som var bundet, vi kunne få lov å bli fri. Og vi vet at da Jesus gikk her nede på vår jord, så var det jo nettopp de lidende som han oppsøkte, og som holdt seg nær til han. Det var de som var plaget av forskjellige ting, og de fikk lov å oppleve å bli berørt av Gud, og det kom lovprisning, og det kom takkebønn til han som kunne løse og hjelpe. Jeg tror vi bare skal gå i gang, Annelise, med bønnebegjær. Ja. Der er ganske mange bønnebegjær, men der er et her. Be at det ordner seg med økonomi og leilighet, takk. Det er som gjerne vil være anonym, og det skal vi be om, for Gud, han ser, hører og ser alle våre bønnebegjær. Vær så snill og be for en mann som har et kreft, har med kreftsvulster og mange steder i kroppen, ikke håp om at, har et håp om at Gud kan gripe inn. Kristen, tusen takk, står der. Be for ei
jente på 4 år som har problemer med å sovne om kvelden. Og så står det her, kan dere be for en dame fra Hegland som plages med brokk i spiserøret? Takk. Be for min mor som har dårlig syn og hørsel og deprimert og søvnvansker og mye smerter i føtter og øyne. Jeg må si når det gjelder øyne, så skulle jeg vært blind egentlig nå, men Gud bare grep inn, og jeg har opplevd å bli helbredet. Så jeg har fått et nytt syn, ja, så kan du tenke, ja, hvorfor har du briller da? Jo, jeg har briller fordi jeg har stær, men jeg tror Gud kan ta den stær nå. Men for min del så synes jeg at det er ganske fint med briller, så du gjør ingenting. Så du som har dårlig syn, vi skal virkelig be for deg at du skal få syn tilbake, og du som er deprimert. Og. Kjære dere, vær så snill og be for at jeg slipper den fryktelige angsten som jeg har slitt med i 15 år. Hilsen en fortvilt menneske. Vil dere be om beskyttelse mot betennelse i mitt venstre øye og svimmelhet? Jeg er også fra kona og barnebarn som er på sykehuset. Vet ikke enda om det er om de er frelse for dem. Takk Gud, jeg tror på. Kan dere be for meg? Trenger et økonomisk mirakel. Jeg plages av angst, uro og skjelvinger. Har stoffskifteproblemer og lekk i tarm. Slitasje i rygg og mye smerter. Ja, her er det mye smerter og det er mye nød. Så, men Gud, han ser hjertet ditt. Men det er kanskje godt av og til å sette ord på det. Men jeg vet i hvert fall at Gud ser hjertet ditt. Dere som har disse her forskjellige plagene, skal vi be til Gud at Herren bare griper inn i disse bønneemnene som jeg har lest opp her nå. Kjære Jesus, vi takker og lover deg, far. Du ser alle de med økonomiske problemer, Herre. Det var flere stykker her som hadde økonomiske problemer, Herre. Og som ønsker seg leilighet også, Herre. Og jeg bare ber deg, du trer inn i økonomiske vanskeligheter, og du gjør en økonomisk velvære over de alle sammen, Herre. Takk for du er den som baner vei, det er ingen veier, Herre. Og du sprenger dører, kobber og bomrer igjen, Herre. Vi priser og lover deg, far. Så ser du at det er flere som har dårlig syn, Herre. Å, Herre, du helbreder meg en dag, og da kan du også helbrede disse menneskene, Herre. Så ser du den mannen som har kreft i flere steder i kroppen, Herre. Takk og lov at vi kan få lov til å komme til deg med alle ting. Du ser den kreften, Herre. Jeg bare ber deg i Jesu navn. La den kreften bare tørke bort i Jesu navn. Vi proklamerer blodet og seier. Så ber jeg deg, Jesus, om der er mennesker som ønsker å få seg jobb, Herre. Så må du legge det til rette for mennesker som har vanskeligheter. Så ser du stoppproblemer, og du ser at det har lekkas i tarm, og litt sånn forskjellig, Herre. Men du er den hjelpesløse hjelper, Herre. Og du vil bare tre inn i disse problemene her, og så vil du lege de syke, Herre. For du er kommet for, det er ikke de friske som trenger til lege, men det er de syke, har du sagt, Herre. Og vi bare ber om at du vil bare tre inn i disse nødropene som er her, Jesus. Vi takker og lover deg i Jesu navn. Amen. Amen, sier vi. I Jesu navn så Amen. Tror vi på bønnesvar, og så tror vi på utfrielse. Men jeg tenkte litt på det som Annelise sa her, at Gud ser til hjertet, men allikevel så kan det være fint å få lov å sette ord på sin nød. Og derfor så leser vi opp bønnebegjær, for vi har tro på det at når behovet blir lagt fram, så vil vi være samlet om å be innenfor nådens trone. Så her har vi flere bønnebegjær. Her står det om en kristen da, som tror på forbønn, men som har opplevd å blitt skadet etter en mislykket operasjon. Og da er det nervetråder som er blitt skåret over, som fører til at vedkommende ikke kan gå normalt. Be for også hennes datter, som har stressknuter i hodet og nakke, og at mann til datteren også skal bli frelst,
og at barna skal bli mer glad i Jesus. Ja, og så har det kommet bønnebegjær fra Sverige, og det synes vi også er veldig fint at vi har folk med i Sverige som ser på våre program. Og her står det, kvinne som har problemer med en hjerteklaff og en ond rygg. Og så er det en kvinne med høyt blodtrykk. Og så skal vi også be for hennes familie. Og så har vi en mamma som ber for sin datter at hun skal få en middelstor leilighet. Og hun lider jo selv av leddgikt. Og jeg tenkte litt på, det er jo godt at vi kan komme til Gud med alle ting. Men da jeg var litt yngre, da jeg var barn, så visste jeg jo det at Gud hører bønn. Men jeg trodde ikke at han var så opptatt av alt det menneskelige og det som angikk det hverdagslige. Men så har jeg jo etter hvert forstått at til Gud kan vi komme med alle ting. Og jeg har forstått det at Jesus, han er ikke bare opptatt av det evige livet som han vil gi oss, men han er også opptatt av å hjelpe oss i vår hverdag. Men det er klart at her må vi se hva som er viktig, og det er jo også det at det viktigste av alt, det er at vi tar et standpunkt til å bli frelst, sånn at vi er sikre for tid og evighet. Men når det er sagt, så skal vi også vite at Gud har omsorg for vårt hverdagslige liv. Og det er jo Jesus og hans liv et godt eksempel på at han brydde seg om folks hverdag. Han mettet de som var sulten, han setter de plagede fri, og de syke helbreder han. Så nå ber vi for de forbønnsemnene jeg har lest opp her. Vi takker deg, Herre, at vi får lov å komme inn for nådens trone. Takk at du har åpnet en ny og en levende vei. Takk at du har tatt bort alt det som skilte mellom oss og Gud. I det du ble gjort til et syndoffer og et skyldoffer. Og takk at du gikk i vårt sted. Og takk at du brakte himmelen ned til vår jord. Takk, Herre, at nå kommer vi i Jesu navn med det som jeg har lest opp her. Sykdom, Herre. Behov for leilighet og alle de tingene som de her menneskene står i. Vi kommer inn for nådens trone. Vi ber i Jesu navn. Vi takker deg, Herre, for at du ser deres livssituasjon. Og takk at du vil hjelpe dem. Takk at du vil gå inn og løse. Og takk at du vil lege sykdom og sette mennesker i fullkommen frihet. Og vi skal komme tilbake til deg og gi deg takk og ære for det du har gjort. Amen.